Her skulle Arendal Fotballs nyeste signering ha sittet, men vedkommende gjør ikke det. Men først, hovedtrener Roger Risholt, hvem er det dere har signert? Vi har signert en storfisk. Det er ikke en spiller, men det er en toppspillerutvikler og som kommer til å bli min assistent. Det er et veldig stort navn i norsk fotball. Vi har letet på øverste hylle, og det klarte vi å få til. Det er Tommy Svindal Larsen. Og hvorfor er han ikke her i dag? Han var på legevakta i går, og han hadde litt sånn småfeber og følte seg litt uvel, så han måtte ta en koronatest, og i de tidene her så har han ikke lov til å komme før han fikk svar på den testen, så det var litt dumt. Hva skal han konkret gjøre her i Arendal Fotball? Han får en utrolig viktig rolle i forhold til at han skal være toppspillerutvikler og samtidig være min høyre hånd. Han har vært 4 år i Orgenla som toppspillerutvikler, og med den retningen vi har valgt nå med masse lokale spillere, masse unge spillere, så er han midt i blinken for det. Han har utviklet Rafael Secchinini, som er Fiorentina, Kittolana-brødene for eksempel, for å ta noen eksempler der, og er veldig flink i den jobben der. Og når du henter et så stort navn som Tommy Svindal Larsen, så blir han ikke min assistent. Han får jo vært med og få et eierforhold til klubben og kommer til å få mye ansvar. Hvor lang avtale har dere med Svindal? I første gang så er det 1 år, så får vi se hvordan det går etter det. Det er fulltids? Nei, det har vi ikke penger til. Vi kutter litt her og her, så han går inn i en 80% stilling. Det at dere får han til klubben, han har landskamper for Norge, han har spilt på Start, han har spilt i tysk fotball og var en stor profil i Odd. Han er en sterk personlighet også. Hvordan skal du samarbeide godt med han? Vi har hatt mange prater med Tommy, og han tente veldig på tilbudet. Som sagt så er han en veldig attraktiv trener, han var jo aktuell for få Bodø-Glimt for et par år tilbake, men det passer ikke helt med unger. Nå har han voksne unger, og hele prosjektet tente han veldig på. Det var det vi måtte nødt til å spille inn på, at vi startet litt på nytt, litt forfra, og med unge spillere, lokale spillere, og den jobben er han vant til, den jobben han er veldig flink i. Det har han bevist i Arne Grelland, og har masse erfaring, og ikke minst spillekarrieren sin med 400 kamper i Eliteserien, over 100 kamper i Bonusligaen, 24 A-landskamper, og er den spilleren i Norge som har flest allbestemte landslagskamper. Så det er jo vi er jo kjempeheldige, og jeg er kjempefornøyd med å få en sånn profil inn i klubben, som selvfølgelig kommer til å lokke enda bedre spillere enn det som vi skal hente videre. Når tror du at han er på plass i lokalene her på Nordhavn stadion? Nei, han starter 1. januar i avtalen, men vi er jo på telefon, og han er jo involvert i absolutt alt av spillelogistikk og treningsarbeid og hele den pakka der. Så som sagt, når vi henter en ressurs som Tommy, så blir ikke han en assistent, han får en mye viktigere jobb enn det.